Midt I Vestfold ligger Sandefjord. Hjembyen til valfangsten og Jotun. Kjent for skjærgård og sommer, ferie og flyplass. Men Sandefjord så mye mer. Vi en kremmeby og en gründerby. Komplett ligger her I det som Norges netthandelshovedstad. Sandefjord har sannsynligvis mer å by på enn du tror, og en av kvalitetene Sandefjord Næringsforening. Vi har over 370 medlemsbedrifter og stor bredde. Hos oss finner du både små sentrumsbutikker og internasjonale industrikonsern. Alt fra blomsterbindere og banksjefer til gründere og pilotlærere treffes på våre arrangementer. Sandefjord Næringsforening byens viktigste møteplass, fremmer næringsvekst og en næringspolitisk pådriver. Vi tenker stort og håper du har lyst til å være med. Vi ses!